Jon Inge, nytt av året er at hver måned så blir det en månedens spiller. Ut ifra hvordan dere presterer i kamper da, på trening, og i april så ble det du. Fortell litt mer om det. Nei, det ble meg, så det var bra. Hva betyr det her, egentlig? Nei, det betyr jo, man vil jo alltid vinne på trening og kamp, så, men hvis vi kan overføre enda litt mer, få litt mer seire på kampene våre, så hadde det vært fint det, altså. Men det er jo gøy det, å vinne og være månedens spiller, så det er bra. Ja, gjør det noe ekstra med konkurranseinstinktet, det at du vet at Henriksen står og noterer i boka si? Ja, men det er jo litt sånn, sånn intern konkurranse, det selvfølgelig. Det gjør jo det, men vi vil nok vinne på trening uansett. Men ja, det er jo fint å få det notert også. Jon Inge, du sleit en del med skader i fjor. Fikk ikke spilt så mye. I år så har du vært bunnsolid, og du er fast på laget. Hvordan føler du selv at det har gått i år? Jeg føler det har gått bra. Vil jo selvfølgelig alltid prestere enda bedre, men fornøyd med at kroppen holder bra, og det har vært bra defensivt. De siste tre kampene så har vi sluppet til 3 målsjanser, og nå har vi riktig nok sluppet inn 2 mål på de 3 målsjansene, men sånn sett så er det veldig bra, men jeg håper jo enda at vi kan bidra enda mer offensivt da. Det vil vel vi alle sammen. I går kom ganske mye til innlegg i kampen i går, men ja, vil alltid være med mer. Ny tøff utfordring da, på onsdag mot Vålerenga. Hva tenker du om den matchen? Det er selvfølgelig en tøff bortematch, men vi går for 3 poeng. Vi trenger det for å henge med i toppen. Hva synes du om Vålerenga så langt? Nei, de har jo, når vi har hatt ganske mye uflyt, så har de hatt ganske mye flyt. Så de har ikke sett så bra ut heller. Så vi burde ha muligheter der hvis vi er på tå. Vålerenga, altså det, for oss da, så blir det den siste kampen for ferien, og med 2 siste kampene frist i minne, da, sånn sett hadde det vært veldig viktig med 3 poeng, ikke sånn? Jo, men det er et must, altså, vi må gå for det, så får vi bare håpe at vi er gode nok til å klare det. Ok, helt til slutt. Du havna i mediebildet i dag på grunn av Twitter. Altså din gode lagkamerat Peter Ankersen har retwitteret noe om at du burde legge opp og at han burde få sjansen. Har ikke fått ryddet opp i det her nå? Ja, han kom i dag tidlig og ba om unnskyldning. Han visste ikke hva legge opp betydde, så så han var veldig lei seg. Så det gjør ingenting, det er greit. Det er sånn, unge gutta, de må twittre litt og lære seg litt for å gå på noen smeller. Så det går fint, det. Ja. Og du er ikke der på Twitter, altså? Jeg er ikke på Twitter. Jeg er ikke det. Jeg har ikke tid til å sitte og twittre. Så det er.